Det er vi som er naboene, så vi vil bare komme og hilse på og ønske velkommen. Terje, nabo! Morn, morn, morn. Jeg heter Irene. Morn, morn, morn. Hva heter du? Hun heter Diana. Fleksnes. Hvor Fleksnes du er? Vil du ha en drink? Til meg, altså. Diana! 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 Faen, det der gjør du faen ikke igjen, ass. Nei, det gjør faen ikke du heller. Hva er planen din å bare stå og se på at hun drukner deg? Du lager så jævlig mye drama her. Ungen står her. Helt greit. Det er sykt at jeg har lyst til å gifte meg, helt tatt. Jeg har to gode eksempler på hvor dårlig det kan gå. Gi den til meg! De kommer ikke til å la seg stoppe noen bryllupsfest ute der. Han er så jævla ille! Hva har du gjort med Kato, da? Skakka kjole, du, vet du. Kato er så fin! Bare kjøre på, Kato. Hvis du blir på noe gøy. Ja. Helvete, jævla! Det har jo vært mye bråk med de og sånn, men de har alltid vært glad i hverandre. Gæren oppe i toppen til han der Charles, altså. Ja, litt trøblet ordentlig på huprinsessa, men jeg har hørt, altså.